Og Esekiel 44, 8-12. Her leser jeg om tempellindene. Og en lind som rann undan altaren av tempelen. Og det er meg tåse syndrom i morgen. Esekiel 44, 8-12. Vi leser i først King James. Så han førte han med atter til horene av husene, og så vøtten utgikk og ut undan gottene av husene, etter. Til frampasteren av husene, altså frampasteren av husene, stod imot estere, og vøttene kom nyer undan høyre søgene av husene, vi sår søgene av altaren. Så førte han meg ut tja veien av porten norran verst, og lødde meg om veien utanfyr at tog idra porten etter veien som horver etter. Og så tar runnu ut vøtten høyre veien. Og ta i mæveren som hei mateband i sin hånd, før fram etter, mata han 8000 alner, og han førte meg i jøgne vøttnene. Vøttnene var til øklanar. Atter mata han 8000, og førte meg i jøgne vøttnene. Vøttnene var til knøyene. Atter mata han 8000, og førte meg i jøgne. Vøttnene var til lendanar. Så jeg mata han 8000, og det var en å, som jeg kunne ikke fære iver til jeg vøttene var risen, vøtten til å svimje ui, en å, som ikke kunne færes iver Og han sier ved meg, menneskesåner, hever du se hetta, ta førdi han med, og fikk meg at vende atter til kanten av ånden. Nå tar jeg hei vent atter, så vi årbakkan var det sera mång trø av til øynesøyene og av hinnare. Ta sier han vi med, hesu vøtten utgenga ut mot i Esterlanden, og fære åman og i øyemørsina, og fære inn i skjekven. Hverje, verande ført fram i skjekven, skulle vøttene være grøtt. Og det skal være av, at hvert livande ting som lever og flyter seg, hver som helst i øyen skal komme, skal liva. Og her skal være en sera mykje fjöld av fiske, av tog at hese vøtten skulle komme her, tog at de skulle være grødd, og hvert ting skal liva, hver øyen kjemur. Og det skal være også at fiskemennene skulle stande og pjatui fra en gedi, enn ta at en eglaim. Det skulle være et plass til at brøye utgøtten. Torra fiskur skal være samsvarende vid torra slø, ans og fiskur hins mikla sævar, avbæra mennesker. Men hinn møyre til plass herav og fenene herav skulle også være grøtt. De skulle være given til salt. Og vi anna oppi årbakkan, og vi anna oppi bakkan herav, og hesarsugene, skulle vaksa öll trø til matna. Hvers leiv skal ikkje fallna, og heldur skal avvøkstren herav vera opptardur. Det skal bæra fram nudjan avvøkst samsvarande vi mannair tess, av tøy at vøttentorra, tei utginko ut ur halvdjedømmen, og avvøkstren herav skal være til matna, og leive herav til høylevoks. Halleluja. Ja. Vi fann det her og en mappo, og gjørskvalde, det gjør av morgen, og da kom til meg, det skulle gjøre et innsla om at her, det er også som jeg skriver opp for lengre hus igjen, også som jeg vil huksa og arbeid vi. Så jeg får bare lese det her opp. Hør nå vel. Vattnet spratt opp undan tempelgottene. Vers 8. Vattnet rann ut fra templenen, men her var det grinst.
vers 2. Så fer det veande ut fra tempelen, tar vea 1000 alner, nu er vattnet opp til øklar. Men bort vid tempelet, her var det grunt. Så vea det ut, nu er det kommet opp til økla, 1000 alner av træt, opp til knudja, 1000 alner av træt, opp til mjatnar, 1000 alner av træt, nu er det en A som ikke var veande i rom. Det vil si 4000 alner ute fra tempelen, 4 merker, tale 4 merker heimeren. Tale 4 i Bibelen merker veralden, norr, sovor, øster og vester til heimeren. 4000 alner ute var det en A som ikke var veande i rom, men måtte svimjast ui, det var så djup. Anden er helter ut av hjørna fra Guds trøvne. Vattnet er høyla i anden, sambart Johannes 6:30-38, og Johannes 4:14. Låt mig läsa det här. Johannes 4:14. Men hver som helst utdrekker av tog vattnet som jeg skal gjeve honom, skal aldri tista, men vattnet som jeg skal gjeve honom, skal være ui honom en kjelte av vattnet, vedlandi opp inn i evutverande liv. Og Johannes 6:30 til 9:30. At du sørsta deginen, du ståra deginen av hattøyne, stå Jesus og råpaie, sigande. Nekkar med vår tiste, lät han komma til moin og drekka. Han utrura med, og så skriften hever sagt, ut ur butje hansara skulle fløyma eier av livande vattnet. Men hetta tala han andan, som tøyr, som tryggva han skulle møttekka. Til at halvdje anden var ikkje en givin, av til at Jesus var ikkje en durmettur. Skulle Esekiel være ui vattnen, måtte han fyrst vea til økla, og nummer 2, vea til knudja, nummer 3, vea til mjadna, og så nummer 4, svimja. Han måtte fære ut her som neien vær, her som deien vær, vi Guds løyve. Her var kraften størst. Og årbøkken bavemegin var en ekt trø. Hese trø kunne hoksast av være kyrkjur og samkommer. Vi leser til Guds ord, jeg vet at Jesus er vintræg videre grøynanar. Vi leser til også i Guds ord at Israel er til røkte av vintræg. Og vi var bråten av vittleviar trøvun og planta inn i et av vintræg. Og vi njøte av fite vintræsens. Og tog vid grøynar, og man kan säga det var ett kvart trä kom från en ören träge. Och tog att ta detta sort nior det var det som ber det som ska falla ner i hjörna och dodja och så kommer trä uppa. Men också det att vi grøynar, det har sett en grøyn i sambunden at Kristi likam så en pastor av øren grøynon som attur det en sånn kyrkja, det sånn tryggvande folk, så det planta i Jesus Kristi som vintræg. Johannes 15. Det vil si at trø, man ser trø veksa, her kommer trø opp og grøynar, det var luttla grøynar av en trænon. Det vil si at det er jo kyrkjosamfellet, og så luttla grøynarna er så atur tryggvande folk. Esekiel svem, vers 6. Vattnet var ikkje veandi tar vore ui vattnen og tar fyrir atur til årbakkan. Vattnet var ikkje veandi tar du kjem så lengt ut,
så er du nødt til annakort å fære for ut og svimja, djeva det bare ivet til vattnet, eller måste få til overbakken, kan det. Her er ikke middelvever, vet du hva? Herren kallar det forut, færre. Vattnet rann ut ur templen, men rann ut i deihavet. Også om det. Vattnet rann ut ur templen, kjeldan var bort vi altare og i templen. Men her rann det ut, og her var han ikke nøgt, men her heiter som det kjeldo. Men her var det lågt, her var det rennande ut, og man tjekk trappen her, og ut i vattnet, og det ble gibbri. Og det var djupast her som deihavet var. Vattnet rann ut ur templen, men rann ut i deihavet. Og her var det djupast. Og her var det atla. Det var atla til deihavet, heimen, her som alt var. Her som nek var dett. Og atla stedene her som da vattnet kom, det som da narst vi, det ble livande. Men det stender at alt det som levde fikk liv. Det vil si at det hei liv, men ikke til liv som kom fra tempelen. Men ta det drakk av til vattnet som kom fra tempelen, ta ble det livande. Og på en annan måte, vet du, endurfødt, frelst. Vers 8 sier at vattnet skulle grøva til borska vattnet. Til borska vattnet ut i deihavnen. Det den fallne heimeren, som fallende synd. Det jo mennesker som har en deian anda, som fotlig synd, undersynd. Dette vattnet skulle grøva til. Ta i gledebåskrapen kommer til heimen, og ta i møtteka året, så får de drekka av Guds vatten som høyla i anden, og tar innere mennesker blir grøtt. Det blir frukst, det alt er borska for vekk, synden for vekk, og det blir frusk. Halleluja. Vattnet skulle djeva öllun skjepnun luiv. Vers 9. Skulle djeva öllun skjepnun luiv. Færre ut allan heimen og bøye gledebåskapen for öllun. Hver en skapningi? Det er som öllun skjepnun, du veist, öllun skapningi. Hver en skapningi? Han som tror og vil døptur skal være frelstur. Han som tror ikke skal være heldømtur. Det først luiv tar du høyrer og trorsk gledebåskapen og vil innsikla vi holde andan. Fiskemenn voia fisk fram vid deihavet til heimen. Lat oss lesa Matteus 4:9. Matteus 4:9, og han sier vi tar, fylgje mer, og jeg vil gjøre tikkun mannafiskarer. Tar stau fram vi deihavet og fiskav til. Halleluja. Fiskemenn. Tar det nevnt, lukka som Peter tar. Så fiskav tar. Ja. Jesus kom her og spurte, har du finnet nekka? Og ikke finnet, det var ikke alla nått. Jeg fer ut og kast i himmena. Da kastet jeg der. Da finner du fotland båt. Du bare gjør som Jesus sier til. Det var fotland båt. Gjør så vel. Fram vid deg har vi leamann jeg kastet nødt. Fram vid ånne var du allskins frukttrø. Til allskins kyrkjesamfunnet. Her avvøkster andans vaksa fram. Jeg tog hans frarokna at det her Jehova vittne. Adventistaner av strykene, katolikkene utanför. Det måste altså vita. Tilbya pavan, sier paven høyt i kyrkene, han antikrist. Vicarius Filii Dei gjever 606. Hatta kan man sjå parstui. Nei, hatta falskt tre. Vi snakkar altså frelst folk, ikke sakramentalister. Nei, trøyene ber alltid frukt. Det står her, trøyene ber alltid frukt. Vattnet årsøken, men vattnet årsøken til frukten her. Trøyene planta i, som det stender tja Jeremia 16. Det var sin rattvis, han planta han, det var som et tre planta vid årløsen, han ber alltid frukt. Halleluja. Ja. Vattnet altså kjeldan
eller årsøsten til frukten her, det akkurat som den saften som ui en træi, som ut til grøynene her, du vet. Og så ber grøynen frukt. Men hun må være ui vintrænen. Les Johannes 15 nøysene. Og frukter træene til samkommene til fødslo, til matna. Fyrir kvønn, jo fyrir alt som vilja koma og etta. Her stender i åpenberingene. Du vet, hver den som vil, kom og drekk. Jeg lusten så, halleluja. Det er frukt, vet du. Det er utkjærpes, kom valgsignauer. Trøyene bæra blød til høylevoks, medisin. Og valgsignan løyde ikke andaligere alt. Lett det være frelsa som frelsa til Jesu blå. Lett det være grøying som grøying. Disse bløyene gå være blød til høylevoks. Lett det være så høylevover. Lett løyve være evet løy frelsa, og lett høylevov være grøying. Så kan tun kyrkja bægi djeva frelso og grøying. Likamlega grøying òsne, til òsne okkom vunne. Vi svaren hansara og tid grøtter, stendur Guds åre. Trøyne få av tøy vattnen som utgångur ut ur halgedømmen. Halgedømmen, varst du, det er ikke en kyrkja. Nei, det er Guds trøvna, det er Guds hasete, halgedømmen i himmelen. Det her Guds andir skonkter. Det her, han renner ned fra himmelen der, varst du. Han kommet ned her, og nå fer han ut. Men vet du berar her? Det er først og fremst vi til at vi prætika året. Og her som det har vært med å tidsi, som til og med Peter som kom inn til Cornelius høytning, og de holdt året, og tro, og med han tala i fall anden og alt de som holdt. Anden hever sunne oppsprett og sunne lind og i halvdømmen, Guds trøvn. Så en spørninger her. To viljer affæra vi mannen, vi matebanden, ut ur tempelen, veande i vattnen ut til deg havet, her neien og alt dett, og bæra løyve til torra, voja fisk til menn, og grøa ta borska vattnet til bådømmen, sindana fyrtjøring, og Jesus fullgjørta verskjøp. Planta trø til få mennesker frelst, og stovna husmannjøter, og så videre, så at trø kunne veksa fram, som gjeva frukt til matna, og leivblø til høylevoks. Og en annan bådskaper i hesson. Guds andi og kraft ikke given okkon til at hona okkon vi og i tempelen. Nu sier tempelet så mange den lokale samkomman. Det ikke givet okkon til at hona okkon her vi, og være signa i sjolve. Her vatten ikke heldur djupst. Kvoi? Til tørveren ikke størst her. Tid alt grøtt, tid alt frelst. Hver var vattnet djupst? Her som degen var. Til her tørveren størster, og til tess vattnet givet. Så vil du oppleva Guds kraft, vil du oppleva under og være sterkt brukter av Guds anda, oppleva under, fær så ut her som neien størst, vi bådskapen, så vil anden bruka det, og du vil oppleva til at du svimer i Guds vattnet som holder i anden, og han vil bruka det. Du vil sitte større ting, lika som Paulus og Peter tar. Vattnet mest og hakst, her tørveren mestur. Så vil du oppleva å svimja i andans kraft, så fær ut til deg i havet som en gaur bærare av til friska vattnen og gjev øron loiv. Apostlasøven 8:8. Det vil si at gjerninger apostlene 8:8. Det ikke noe søva. Nei. Det gjerninger apostlene 8:8. Men til skulle få kraft etter at halvdje anden kommet på atekon, og til skulle være mer vittner
bæði i Jerusalem og i allar Judeo og i Samario og at ytsta parte gjerarinnar. Legg mest til, det skulle være med vittner bæði i Jerusalem, tempelen, og i Judeo, langer ut, og i Samario, langer ut, og at ytsta parte gjerarinnar. Afrika. Ha? Ångstande. Himalaya. Færre utgangene. Og ja, her som du kommer, her som Kristus omgående er holdt, omgående, her som du har bruk for mest kraft, her vil Gud gjøre deg mest kraft. Du har ikke bruk for noen kraft bare til å røyse deg opp i samkommen av vittna. Men først du er til Bangladesh langstande, og her er alt, jeg var ikke galsvakt, og lukka vi klart til å drepa det, men du vittnar her lukka vel. Så er god der nær. Du har bruk for det. Og du måste også pressa deg inn, du måste bia, og så kommer han, og i kraft. Og så legger du hender anker sjuk, og det er frusk på denne veien. Takk og lov. Herre sikten til. Amen.